demonstrates our sounds of confusion. Musikk til en fullasta lastebil med et ferskt samboerpar på vei til den glade Tigerstad akkurat nå. Lykke til med samboerskap og tekst. Takk for tekstmelding på kodeord P3 til 1987, hvor du også kan sende av gårde din julerapport og ditt musikkønske, hvis du har et. Dette her P3 Jul, som gir deg ønskemusikk, og så det P3 Jul er så mangt. For eksempel i morgen så kommer denne karen her. Og så har vi jo jul igjen. Og jul, det fører meg til juleradio. Og derfor har jeg plass i radioen min hver eneste dag klokka 3 for å gi deg god musikk og flytte kjære stemmer utover ettermiddagen. Jeg er til blant annet besøk fra Eldrekoss Fyrestedt, Arne Scheie og mange andre folkekjære personer. Vi skal snøye oss ut fra gata og lande stemningen, i tillegg til at du kan få lov til å bestemme musikken her på P3 i en sjefsliste. Så ikke glem P3 Jul hver dag fra 3 til 6 akkurat her. Tid, så skal vi utnevne andre juledags aller første musikksjef her på P3. Det kan bli deg. Du har fortsatt muligheten til å stikke inn på nettsiden vår p3.no. Putt opp 3 låter på rekke og rad, der hvor du står, lag din egen sjefsliste her. Så kan det hende at jeg plukker opp den om en 5 minutters tid. Ta med et par tekstmeldinger som har kommet inn på kodeord P3 til 1987. Det er så mange som man kan bruke andre juledag til, og jeg synes litt synd på Marianne fra Kjeller, som skriver at hun ligger hjemme i senga
med sykdom og får ikke vært med på julemiddag med familien I dag. Ah, den kjip, Marianne. Jeg synes veldig synd på deg. Men så skriver Marianne optimistisk. Sånn livet. Det jul I hvert fall. Det kos. Og det pentere. Takk for tekstmeldingen. Marianne, en annen Marianne, skriver hei. Nå gjør jeg meg klar til å få slektinger på julemiddag. Så koselig. Har akkurat vært ute og løpt en deilig tur med min far og gleder meg til en flott kveld med deilig mat og en hel del bilspill. Ja, ja, ja. Snakker vi julegave. Bilspill kos. Takk for tekstmeldingen, Marianne. Og så har jeg fått et musikkønske også, hvor det står Hei, jeg en jente som ute og kjører lastebil med pappa. Så koselig. Jeg ønsker å høre Madcon med Freaky Like Me, og det kan vi selvfølgelig fikse, men jeg har funnet fram live-versjonen fra P3s julesession nå rett før jul. Live fra sentrum scene. Dette Madcon med Freaky Like Me. Har du en ønskelåt, send meg en tekstmelding. Kodeordet P3, og nummer 1987. Yeah, she had a problem. I almost had a memory of the girl I beat. And then she came back. I couldn't believe my eyes. And here they all stand with her eyes on me. I thought you might get one out of my hands like that. I was waiting here, tell me how you like that. Then you get it, that's what I do, baby. So come a little closer, come a little closer. Men hukkene sa min hun datta. Jeg vakna opp I ei dobbelseng. De har spydt ganske lenge. Tina og Mina satt og lo. Og I fotenden lå han jo. Det det jeg minnes aller best. Fra min første julefest. Jeg vet jeg klina. Og det var med Tina. Jeg vet jeg drakk. Jeg tror det var konjakk.